Ser jeg deg atter, du skjeve, gamle, forbyggete stred. Mørkne deg inn mellom stammers knudrete løvallé. Volder du alltid mitt hjerte vill og fortrolig glede. Her var mitt første kammers bakom et knudret tre. Ja, slik lyder Olaf Bulls kjærlighetserklæring til Pilestrede. Til denne brågede gate som bukter og snor seg på samme måte nå som før byens grunnlegger så dagens lys. Der det var lettest å ta seg fram skulle veien gå, for det var bøndene som kom med hest og kjerre til byen som anla Pilestredet, uten tanke på byplanlegging. Rakkergaten, eller Nattmannsveien, het gaten den gang, oppkalt efter byens nattmenn, de som om natten sørget for byens renovasjon. Helt opp til år 1800 lå Nattmannsveien øde og nesten ubebodd. Rart å tenke på at dette dalføret en gang var et yndet jaktterreng for ryper. Historien forteller at efter Akershusborgens anlegg på 1300-tallet ble det laget vei derfra og opp til Bislett. Og da Pekkelgården ble bygget i midten av 1700-årene, var det bare løkker her omkring. Her gikk en gang apoteker Pekkel og fulgte med urtene han dyrket. Og Peter Møller har gått her og fundert på dette med tran til medisinsk bruk. I dag er gården bare et mørknet klenodium. Men nå har reguleringsvesenet fått øye på gården, og da er nok dens dager talte. En gang var Rosenkrantz plass bare en løkke, som eides av assessor Jørgen Brockmann. Han ville ikke bo i denne rakkergade, og etter et svære strev fikk han forandret navnet til Pilestredet. Og nattmannen fikk beskjed om å flytte sin virksomhet langt vekk fra byen, dit hvor Fagerborg kirke ligger nå. På Korpehaugen, som det het. En gang i tiden lå det en bygdeborg her oppe, med god forsvarsutsikt over dalen. Her fikk nattmannen, mannen på den nederste trinn på samfunnsstigen, sitt nye fristed. I 1825 kjøpte ekspedisjonssjef Kjerulf nattmannens gamle residens og lot oppføre det staselige Bakkehuset som spilte en stor rolle i 1840-årenes kunstnerliv. Det var komponist Halvdan Kjerulf og professor Theodor Kjerulfs barndomshjem. Og her ble den tragiske kjærlighetshistorien mellom Ida Kjerulf og dikteren Welhaven utspilt. Han hadde sin fattige hybel under taket i Pilestredet 4. På sin hybel skrev Welhaven i disse tunge år noen av sine fineste melankolske kjærlighetsdikt. Men Bakkehuset måtte 50 år senere rives for å gi plass til det nye Rikshospitalet, som med ett slag gjorde Pilestredet til en av de store gatene i byen, og Rikshospitalet til en by i gaten. Med over 1000 senger fordelt på en rekke spesialavdelinger. Det er også vår universitetsklinikk, hvor en stor del av den medisinske undervisning og forskning foregår. Rett overfor Bakkehuset bygget Henrik Wergeland sitt lille hus, Hjerterom, efter egen tegning. Her levet Wergeland sine siste måneder, i den samme gate som sin motstander Johann Sebastian Welhaven. De var begge anførere i den viktige kulturkamp som foregikk i Norge i første halvdel av det 1900. Og på tomten der Hjerterom en gang lå, kneiser i dag et hybelhus på 10 etasjer. Den gang var det en løkke i nærheten med det karakteristiske navnet Vennom. For dette var målet når byens borgere var på landtur. Her hadde man en fin utsikt over de åpne jorder ned mot byen og fjorden. Bislettbekken dannet en brusende foss, en liten oase som ga fornemmelse av uberørt natur. Piletrærne som ga gaten dens navn er for lengst borte, og gaten har forandret karakter. På tross av rastløsheten og dagens jag, kan man fornemme noe av den sprø melodi fra et forgangent århundre. Frelsesarmeen, som driver et utstrakt sosialt og evangelisk arbeid, har sitt senter her.
Pilestredet har vært en av hovedgatene når det gjelder malerkunsten. Kristiania Kunstforening hadde sin egen gård. Tidemann og Gude var i forgrunnen blant de unge. Amaldus Nilsens malerisamling er i dag en av gatens oaser. Her holdt statens høstutstillinger til i en årrekke, og flere av våre gamle mestre er blitt refusert her. Helserådet holder også til i denne gården nå, hvor det i gamle dager ble servert billig middag, og byens dårlig bemidlede sto i kø for å få næringsrik suppe. Kanskje slik Christian Krohg skildrer det her i Kampen for tilværelsen. Men ikke alt bør bestå. Det skyter opp nye hus med nye utsatte stillinger, både utenfor og innenfor. Pilestredet er også en av byens gamle industrigater. Eimen av tobakk forteller at en av landets eldste tobaksfabrikker ligger her. Den er så gammel at ingen vet nøyaktig når den ble grunnlagt, men i et dokument fra år 1778 heter det om fabrikken at den var anlagt for over 30 år siden. Tidene har skiftet. Så har eierne og metodene. For 100 år siden var det en stor bedrift med 180 mennesker i arbeid, og fabrikken har forstått kunsten å følge med i utviklingen. I Pilestredet ble det også grunnlagt et bryggeri for 100 år siden, i en heldig periode da den gamle håndverksmessige fremstillingsmåten ble avløst av dampen. Det virker meget primitivt når en sammenligner forholdene den gang og i dag. Produksjonen går på løpende bånd, og det eksporteres øl med norske skip til land over hele verden fra bryggeriet ved Bislett. Bislett har sitt navn fra det gamle bevertningsstedet Bisolitt, fordi folk på 1700-tallet pleide å ta en liten pust i bakken nettopp her. Men med dagens rekordjageri er nok den tradisjonen dårlig bevart. Her hvor Bislettbekken en gang gikk, ligger Bislett Bad, byens første svømmehall. Et av de stolteste minnesmerker Kristiania kommune har reist. Ved Bislett gjør gaten venstre om og blir en tverrgate av seg selv. Kom igjen. Så bærer det opp den delen av Pilestredet som populært kalles Norabakken. Ja, her har mange sjåfør gjort sine første famlende rykk. Så rusker lille Adam inn i paradiset, som er Stensparken, den høyest beliggende lekeplass i de vestlige bydeler. Og her et sted skal det ha vært funnet rester efter en gravhaug fra jernalderen. I Sigrid Undsets barndomsminner spiller stedet her en stor rolle. Hun skriver: hele vestsiden av Blåsen var en eneste tørr bakke, med en rund haug på toppen, som hadde vært gravhaug, sa Ingevilds far. Og videre skriver hun: barna hadde ikke lov til å gå på Blåsen uten at de var mange i følge. Men om sommeraftenene fikk de sommertider bli med de voksne som gikk aftentur dit for å se på utsikten over byen. Her oppe er den travle bygaten forvandlet til en stille villagate. Selv ute i asfalten gror det. Særlig ved lyktestolpene. Merkelig nok. Her har husene kommet litt opp i numrene. Noen med hatt som et spøkelsestårn, og andre med kniplingskrave i sveiserstil. Det er som om tiden har stått stille. Vår berømte sangerinne Kaja Eide Norena bodde i Pilestredet når hun ikke gjestet operaene ute i verden. Og her hadde flere av våre kjente kunstnere sine hjem. Det finnes ennå knudret brosten og et kvistvindu bak et piletre som en gang ga gaten navn. Ja,
og ungdom som vil være med å skape ny historie i Pilestredet.